Da skal vi lage en sau. Den er veldig lik puddelen, men har et litt mer avansert hode og litt andre proporsjoner. Vi starter med et hode på 2,5 cm, og følger opp med ører på 1,5 som vi låsebretter. Så lager vi en serie på 7 bobler på 1,5 cm hver. Så tar vi og låsebretter mellom boble nummer 3 og nummer 7 i den serien. Slik. Og så tar vi og hekter den løkka over ørene. Slik, det ble et nydelig sauehode. Og så følger vi opp med en kropp som i proporsjon er lik en puddelkropp. Men litt mindre. Her ble halen litt i overkant, da får vi anledning til å vise hva vi da også kan gjøre. Da lager vi en boble her. Og så lager vi en boble mot slutten. Og den så kniper vi den her, og så brekker vi den siste boblen. Slik. Så tar vi ut lufta der. Og har da noe vi kan... Har da en sau.